Vi på VS35, og her viser de fram veldig mye kult. Blant annet denne nye standarden her, som heter Megawatt Charging System. Og her ser dere, dette solide saker. Her kan man lade med fra 1 til 3 megawatt, eller fra 1000 til over 3000 kilowatt. Det jo mye mer enn det vi lader bilene med, våre med I dag. Og dette ikke ment for personbil, det ment for tungtransport, for lastebiler, busser, fly, alt som trenger mye strøm fort. Bak her så det en Scania lastebil hvor det installert systemet, så det rett og slett på vei ut I disse dager. Denne Scaniaen har en batteripakke på over 600 kWh, og det klart da trenger du litt mer ladehastighet enn det du får på de vanlige laderne I dag. Og derfor har de også da installert denne megawatt charging system på denne bilen. Og det viktig for at du skal kunne lade raskt nok til å opprettholde hviletider og fortsatt kunne kjøre så langt som du trenger I løpet av dagen. Så dette veldig stort skritt I riktig retning. Nå begynner det å skje mye morsomt også på tungtransport.